Det er midt på natten, og jeg blir vekt av et kraftig lys som er minst like sterk som solen. Det føles sånn ut fra de tre timene med søvn jeg fikk før bussen til flyplassen stod utenfor hostellet. Jeg tror ikke det har vært en natt i mitt liv hvor jeg har stått opp så tidlig eller sent. I hvert fall ikke som jeg kan huske. Når bussen ankommer flystasjonen, flyr tankene mine i en vill fart. Vil jeg få med meg all bagasjen uten å betale ekstra? Blir jeg nærmest flatt? Heldigvis var damen bak skranken hyggelig, og jeg sa takk når hun lot meg gå med sekken på ryggen som håndbagasje. Planen min er nærmest idiotsikker. Drikke nok kaffe så jeg kan sove til natten. Være våken gjennom reisen, for om jeg sover nå blir det noen søvnløse netter i vente. Jeg går ombord på flyet, setter meg ned og venter til det letter ifra bakken. Neste stopp er Amsterdam. Planen er å mellomlande i Amsterdam, og så vende hjem til Norge. Men det tar en 6 timer å vente på det flyet som skal ta 2 timer. Før jeg setter meg på bussen, og jeg venter i 1,5 timer før jeg kommer hjem til Voss for å se henne.